Skal vi se om jeg har fått gjentatt streamen vår da. Kom en melding her nå om at det kanskje var i orden. Nei, det var litt sånn kluss og klapp og babb til å begynne med. Ikke vet jeg hva som skjedde. Nå skal vi se om dette er i orden da. Nå må vi se. Det får vi jo snart høre. Og det var det. Ja, jeg beklager. Jeg vet ikke hvorfor det ikke lyktes å komme i gang til annonsert tid. Da var jo en del som fikk melding om at sendingen startet, og så skjedde det ingenting. Men jeg måtte bare resette telefonen min, og så var det i orden. Nei, det er mye rart med disse telefonene. Kanskje jeg skal gjøre det til fast rutine og resette telefonen før sendestart. Vi lærer jo så lenge vi lever. Ja, Knut han, ja god kveld Oe, god kveld. Knut han kommenterte at jeg hadde vel gjerne ikke helt forstått titelen til Pink Floyds Source Full of Secrets. Jeg går ut ifra at det går ut ifra at det de tenkte på var spåring i en tekopp eller en tefad eller noe sånt sånn. Kaffegrut spåring eller noe sånt. I en bolle så du foreslår et eller annet sånt, men flying saucer. Nei, det var min fritolkning å få lov å gjøre det. Vet du hva det vanskeligste med kaffebloggen? Jeg vil egentlig finne på en titel. Altså, når kaffebloggen heter God Søndag, da får man veldig få seere. Nei, det gjelder å finne på, skal vi kalle det for clickbait? Et eller annet som gjør i hvert fall at folk synes det høres mystisk ut. Ja, de som så kaffebloggen, de så jo at jeg var en tur oppe på helsesenteret i dag. Jeg har en sånn dårlig ryggdag i dag. Og legen min, han skrev ut medisin, kruskampo. Nei, han ville jo gi meg paralgin forte, sier jeg dette. Nei, jeg har ikke lyst på det. Det er ikke bedre at jeg bare drikker øl. Jo, sier han. Det er jo det. Bedre for helsen, det. Så jeg fikk jo ikke noe sånn blå resept på det. Jeg måtte betale full pris. Men nå er ikke det så alvorlig dyrt i Spania, da. Men hvis noen lurer på hvorfor jeg drikker øl nå i dag, så er det rett og slett som smertelindring. For at jeg har en dårlig ryggdag. Så, skål, alle som måtte gjøre det samme. Ja, jeg ser kanskje denne her problemet med oppstarten har ført at folk ikke finner denne direkte sendingen, det vet ikke jeg. Kanskje det står venter og venter og spinner, men Oe fant den i alle fall. Ja, for da er det ennå. Nei, for at Knut var jo innom da han sa vi skulle snakkes på direkte, men dette med direkte sendinger på YouTube, jeg synes det er litt sånn ustabilt, rett og slett. Altså, det er greit nok at det når det er i gang, så er det i gang. Men hva tid er i gang? Det er litt sånn overraskende. Og så slutter nok. Hvis jeg avslutter og ønsker alle sammen en god dag, og så bare trykker på stopp-knappen, så blir ikke det siste sendt. Jeg må nesten sitte og vente på å se min egen retur. Så derfor så blir avslutningen litt sånn utflytende. Ja, seere må også resette. Ja, det er vel det. Se problemet. Jeg håper at det ser å resette, så kommer de vel inn på streamen etter hvert. Og nei, det er plagsomt når sånt skjer da. Men det er bare å låse seg da stod at jeg ikke kunne koble meg til sånn plutselig. Etter å sunge bittelitt i noen sekunder. Jeg tenkte jeg skulle ta en sang fra barne timen for de minste, helt til å begynne med i dag, men
Det fikk jeg ikke med meg, eller jeg fikk ikke anledning til det. Men kanskje skal jeg gjøre det nå. Barnetimen fra for de minste, sånn som jeg opplevde den når vi var ungdom. Nei, ungdom da, vi var barn. Var det sånn? Jeg tror det er 3-årsalderen første gangen jeg husker denne sangen ifra. Han går sånn. Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke stå meg inn i stuen før du har tatt av deg luen. Det var ikke, glemte du det helt? Det var ikke pent. Husk å ta alt i luen av. Ikke kast den, ikke sleng den. Langsomt opp på knaggen, heng den. Tørka foten din og gå stille inn. Ja, det var sånn vi hørte på radio. Det var det vi fikk servert når vi var små. Nei, det var ikke postmannen som serverte den. Det var det Margrethe Myhre, hette. Det var i hvert fall en av de som hadde sånne barnetimen for de minste. Det var jo noen som var gode også, jeg husker godt. Berit Brenne hadde historier om tørres. I dag hadde det sikkert vært ganske tåpelig å hørt på, men den gangen så var det... Vi var små, vi var ikke så kravstore, vi hadde ikke noe annet enn NRK. Vi visste ikke hva kvalitet var, vi visste bare om NRK, om man kan si det sånn. Ja, da har jeg forkomt enda en seer til nå, så velkommen, velkommen. Det blir vel ikke den store dagen i dag, ser det nå ut til. Dagbladet, de starter en sending nå, så den slaktes i engelske aviser. Åja, det var han nye treneren det, han, hva det han heter, husker det ikke, Solskjær, ja. Liverpool er det det, altså jeg følger så mye med i fotball at det er jo helt sprøtt. Jeg må si, jeg fikk et spørsmål her i siste direkte sending om hva jeg synes om Viking, og jeg må jo unnskylde meg litt, for jeg spurte litt av, for det var veldig usaklig det jeg sa. Jeg begynte jo å snakke om hva jeg synes om de tidligere trenere, trodde jeg, Bjarne Berntsen. Og så viser det seg at han har blitt trener igjen i Viking. Da har jeg problemer med å like vikinger, så jeg må jo bare si det. Jeg klarer ikke å glemme historien, det er akkurat jeg prøver å glemme hvor Danmark er, altså prøver å glemme hvor Danmark er, du klarer ikke det, jeg klarer ikke å glemme hva som har skjedd, og Bjarne Berntsen, han, nei, jeg liker ikke Viking, men jeg må jo si at, jeg håper jo at de gjør det bra likevel, da, for dette, jeg skal jo ikke la en hele by lide under at jeg ikke liker Bjarne Berntsen. For en drittsekk, jeg må få lov å si det. Han var jo redaktør av TV Vest. Jeg må jo også understreke at han var ikke på noen måte innblandet i korrupsjonen. Han ble ansatt av disse korrupte menneskene. Ja, det er jo like mye spørsmål og kommentarer her i direktesendingen som det var på premieren. Det vil si ingen. Vi må se om det er skrevne noen kommentarer da. Ikke skrev siden Christian så at han ikke så Bluemax-spillene. Ja, det har du gjort i dag hvis du har sett på Christian, men du er tydeligvis ikke med her nå. Jeg ser da en T-abonnent. Ja, nå er vi oppe i 171 abonnenter. Og jeg må si at det er kalkylen jeg kom med sist, om at det å ta igjen PewDiePie, at det bare ville ta 1821 år, det var litt feil. For det at PewDiePie kommer nemlig til å bruke opp hele potensialet av det som er gjennom menneskeheten før det da. Så på grunn av det så vil det bare ta meg ca. 981 år og noen måneder å ta igjen PewDiePie med nåværende framgang. Så stå på og abonner på kaffebloggen. Jeg er glad for hver eneste en av dere.
Selv om dere ikke skriver noen ting i chatten her. Tenkte jeg skulle fortelle en liten historie om dette her med telefoner, som jeg har et veldig sånn ambivalent forhold til. Hvis den ringer, det hater jeg. Og jeg hater når den ringer. Selv om av og til så er det ganske kjekt det som kommer ut av det når den ringer. Ove har jo ringt til meg, og det er like godt det, så det er ikke noen problemer. Det er en kamerat av meg som jobber i et internasjonalt selskap i Stavanger. Hvor det var en amerikaner som sier dette. De satt og diskuterte på en bar etter arbeidstid, hva som var mest typisk. Og han, amerikaneren, sa at det som er mest typisk med nordmenn, det er at dere aldri ringer. Dere sender bare meldinger. Dere ringer aldri til hverandre, bare sender meldinger. Og jeg må si at der kjenner jeg meg igjen. Jeg sender også bare meldinger. Jeg ringer aldri omtrent. I går hadde jeg jo tenkt å ringe til eiendommen. Jeg sovnet nå før det, da, men da hadde jeg allerede på forhånd sendt sms og avtalt at det passte å ringe. Og så når jeg skal sende sms'er, eller iMessage, eller uansett hvordan du sender det, jeg bare kaller det for sms, selv om jeg vanligvis ikke sender det som sms, men altså en tekstmelding, da skal man si det. Du vet, den som mottar den meldingen, mottar et pling. Du har ikke lyst til å forstyrre folk tidlig på morgenen med et pling. Og ikke midt i lunsjen med et pling. Men ikke midt i arbeidet heller med et pling. Og du har ikke lyst til å ødelegge middagen din med et pling. Og så ser de, hører de sikkert på Dagsnytt 18. Du kan ikke plinge da. Og ikke Dagsrevyen heller. Du må jo vise hensyn. Og etter det så begynner det populære programmer, så hva tid du kan sende denne tekstmeldingen, det er jo sånn. Jeg vil si akkurat i det Dagsrevyen er slutt, kanskje. For da er det ikke noe som starter. Men altså, du må jo vise hensyn, du kan ikke plinge på folk hva tid så helst. Og da kan du gjøre en avtale om at det passer at jeg ringer. Sånn. Hvis du da får bekreftelse på at det passer at du ringer, så kan jo ringe, men det ringer det folk tidlig om morgenen, eller sent på kvelden, eller midt i Dagsrevyen, eller Dagsatten, eller her og nå, og sånt, altså. Må jo vise hensyn til folk. Men du kan si at jeg har jo, på grunn av mitt yrke som redaktør, et temmelig anstrengt forhold til det der med telefoner, altså. Du vet, vi måtte jo ha telefonen til åpen 24 timer i døgnet, for vi måtte jo ha nyhetstips. Og så sendte vi jo programmer på TV, og vi sendte en del programmer i reprise, som der hadde vært innringningsprogrammer i. Da skriver vi så tydelig på skjermen at det er reprise og ikke ring. Og når vi sendte ungdomsprogrammer, så stod vi til og med at vi ber foreldrene passe på at telefonen ikke blir misbrukt, skrev vi. For at vi var så lei av at folk ringte og ringte og ringte, til og med når det stod på skjermen, vær så snill og ikke ring, så ringte de. Det var spesielt en jentunge, altså, hadde jeg visst hvem hun var. Altså, hadde jeg hatt muligheten og trykt på en knapp sånn at huden av en jentunge hadde døet, så hadde gjort det, så forbannet var jeg på jentungen der, så ringte hele veien. At ikke foreldrene kunne finne ut av at hun misbrukte telefonen, og så stoppet det, altså. Men den gangen var det ikke nummervisning, så jeg fikk aldri vite hvem som hadde ringt. Jeg prøvde noe for televerket å spore dem, men det var jo litt av en operasjon. For jeg hadde visst hvem foreldrene var, så jeg hadde vridt halsen over på dem. For hun ringte og ringte og ringte og ringte og ringte og ringte til alle døgnets tider. Jeg fikk ikke fred til å redigere. Den jentungen, satanskapet, ringte og ringte og ringte. Jeg hadde drept foreldrene også, altså, i et vanvittig raseri hvis jeg hadde funnet ut av det.
Derfor liker ikke jeg telefoner. Ja. Kanskje jeg overdriver litt, men det er omtrent sånn som jeg føler det med telefoner, og kan si det, altså, jeg hadde gått til politianmeldelse av de foreldrene, i alle fall hvis jeg hadde funnet hvem det var, for telefonterror, altså, ærlig talt. Så jeg hater telefoner når de ringer, men av og til er det kjekke personer, sånn så Ove som nettopp ringte, så du trenger ikke slutte å ringe for det, altså. Noen ganger så har jeg jo telefonsamtaler, rekorden min er vel 6,5 timer, så det er ikke at jeg ikke kan snakke i telefon, men jeg har det der innprogrammert at når telefonen ringer, så er det farenskap. Akkurat så hvis det kommer noe i posten, så er det farenskap. Så at folk er motstander av at posten ikke lenger skal komme hjem i postkassen deres, det kan jeg ikke forstå. For det er ikke sant, hvis du ikke får levert en kasseregning på døren din, så er han jo heller ikke mottatt. Og da er han heller ikke å betrakte som legal. Så det må jo være glimrende å aldri få posten levert hjem til seg. Altså, ikke sant? Du slipper unna Lindorff og hele farenskapet hvis du ikke får posten hjem til deg. Nå er det dag, ser man hvem som ringer, ja. Og det er enkelt å blokkere, ja. Jo da, min mobil gjør det. Det er bare det at jeg har blitt så programmert fra den tiden med Drive TV at telefoner er farenskap. Det er bare det, Knute. Jeg kan selvfølgelig blokkere, og det er faktisk noen få jeg har blokkert også. Det er ikke mange, men en av de kunne jeg vel strengt tatt oppheve, for han er døde. Han mente at det var skinke i hamburgere. Jeg var synd at det skulle være noe sånn kranglete. For dette har jo mange gode ting å si om at Jørgen også. Men jeg også blokket den på slutten, så jeg opphevde den etter at den var død, så jeg kan se profilen hans nå, men nei, jeg blokket den jeg også, så det ble litt for mye, han var litt for intense. Han oppførte seg omtrent sånn så på internett, så hudde han den jævla jentungen jo på telefonen, altså han skrev, ja, han ble helt gal på slutten. Og jeg tror at han tok sitt eget liv, men jeg har ikke fått noen bekreftelse på det. Jeg spurte han Jan Lystrup, han ville ikke svare, men måten han ikke ville svare på, det tok jeg på en måte som bekreftelse. For han hadde ikke noe lykkelig liv der på Filippinene. Det var derfor han gikk så rabiat. Du vet, han opplevde rasisme. Altså, hvite mann, komme her, altså, så ser de ned på deg for at du er hvit. Det hadde ikke hørt Jørgen forberedt seg på. De ser jo ikke normalt ned på deg, altså. Nå er jo Sigurd på tur på Filippinen, og ja, han går greit sammen med lokalbefolkningen, det er ikke noen problemer. Men, ikke sant, og Jørgen hadde jo alltid en tendens til å være litt skal man si litt spesiell. Trenger ikke gå mer inn på det enn det. Men skal man si bastant. Altså, jeg er villig til å fire på mine meninger. Altså, endre oppfatning til og med. Hvis jeg finner argumenter som tilsier at det jeg har ment var feil. Men Odd Jørgen, han hadde ikke den egenskapen, han sto nå på sitt hand, og helt til slutt, en skinke i hamburger, det er nei, det var synd, det var synd, men jeg har mange gode minner om deg også, Odd Jørgen, og jeg synes jo at denne beden som ligger på radioarkivet, hvor du tror at riskelen står rundt forbi med peilebilen, og du ikke slår av mikrofonen, og
Jeg lurer på om du glemte det. Du hører til og med på opptak at jeg sier, om står mikrofonen inne nå, spør jeg. Og Jørgen sier nei. Så hører du hele diskusjonen om å rive ned senderen og gjemme det vekk hvis det er televerket. Hvilket det ikke var da, så sendingen fortsetter en liten stund. Robin Kirkus kommer jo innom og sier at hvis noen lurer på at kaffe er pause, så er det bare en liten kaffe i pause. Og da blir mikrofonen slått av en liten stund, så det blir det taust. Nei, jeg er klar over det du sier der. Eller, jeg må nesten lese det. Fordi at ikke alle som leser chatten. Ja, altså, Odd Jørgen er jo en god venn egentlig av både meg og Knut Johan og meg også. Begge to synes jo at det er veldig trist at, at han endte sine dager på en så trist måte på Filippinene. Han jo ble jo gal mot slutten, skriver Knut. Han var ikke i stand til å innse at hamburger var en type kjøttdeig. Nei, jeg vet det, han kranglet til og med meg om det, så... Han hevdet at ham var grisekjøtt, og det er jo riktig. Men hamburger er malt biff. Ja, nei. Han var en dyst, men... jeg vet ikke om jeg skal fortelle en negativ historie om Odd Jørgen. Der er noen som er utrolig negative. Men jeg kan fortelle en som er litt morsom på hans bekostning. Du vet, han hadde jo pådruget seg en betydelig inkassogjeld i, ja, det var snakk om mange millioner kroner i inkassogjeld. Vet du, han hadde litt sånn, han hadde litt sånn spesiell oppfatning om hvordan kreditkort skulle brukes, og han forstod ikke helt dette her. Han kom ifra rike foreldre og var vant med å kunne gjøre sånt, men så hadde han jo ikke lenger deres backing, sånn at han skjønte jo ikke at han selv måtte betale regningene på disse kreditkortene, så han hadde en veldig høy gjeld. Og så... går han hen og vinner lotto på en systemkupong hvor han har en sånn en 100% rett da. Og så har han enormt mange med andre premier og sinnssykt med tredje premier og fjerde premier og sånt, og det blir mange millioner kroner han vinner på lotto. Disse pengene, de går han og tar ut i kontanter. Det synes han var skummelt å gå rundt med disse pengene her i kontanter. Og det kan jeg godt forstå, jeg hadde også synes det var sinnssykt skummelt. Jeg gikk rundt med en svære koffert full i tusenlapper der, som bulte i kontanter. Så går han innom en båtbutikk i Haugesund og ser på en båt og ja, finner ut at den vil han ha. Så, kommer med noen sånne ekstra spesifikasjoner han vil ha, som vil ha det og det ekstra på han. Og, ja. Ja, men da vil jeg ha et depositum, og det betaler han cash ut av kofferten. Men han synes det der å gå med den kofferten er sinnssykt skummelt. Kan jo bli rane. Så han setter pengene inn i banken på en fredag. Og så på mandagen så skal han jo da ta ut penger og betale mer på denne båten, og det er kontoen låst. Han får ikke tatt ut penger fra kontoen sin. Namsmannen har funnet at det er penger på kontoen til Odd Jørgen, den blokkerer meg.
Okay. Det var jo trist. Så han må jo gå til dette båtfirmaet da og si at ja, jeg må kansellere denne ordren, så jeg kommer inn på fredag. Men siden dette er mandag nå, så kan du vel bare få pengene igjen. Og vet du, vi har jobbet med den båten i hele helgen, så du kan ikke det, sier de. Vi har brukt de pengene, vi har jobbet hele helgen for å få båten klar til deg. For vi så jo at du hadde mye penger i kofferten din. Ja. Vel. Jeg vet ikke hva som skjedde med det båtfirmaet, men han fikk i hvert fall ikke pengene tilbake. Det morsomste var når Jørgen satt radioantenne på taket og tok trådløst telefon i bilen. Dekket TV Stavanger, hjemmelaget mobiltelefon. Ja, det stemmer det. Han hadde jo det. Misbrukt amatørradiosertifikatet litt. Jo, at Jørgen, han var kreativ, han, men på seg kaffe en radioamatør har ikke misbrukt radioamatørsertifikatet sitt litt. Det var litt av hensikten, det. Jeg gjorde jo det meste innenfor regelverket, da, men ikke sant. Jeg begynte jo med piratradio, og da mistet jeg jo hele. Jeg var LR6EX. Men etter at jeg ble tatt for piratsendinger på radio i kampen for NRK-monopolet, så mistet jeg den amatørradiolisensen min, LR6EX. Så mye for ytringsfrihet i Norge. Fikk ikke støtte fra en eneste radioamatør heller, bortsett fra Robin Kirkhus. Ja, og så Wilhelm, eller 5SH, Wilhelm, jeg husker ikke hva han heter, liten han, men eller 5SH, han også støtta meg. Jeg så han lot kallesignalet sitt utgå med å ikke betale lisensavgiften som det den gangen var. Bare for å si hva han mente. Og det var jo mye han som var Stavanger-gruppen, Stavanger-gruppen av Norsk Radio og Reléliga, eller 1S. Det var jo han som bygde Stavanger-repeateren, eller 5, eller 1SR, det var, eller 5SH, Wilhelm. Kan tenke deg på Morse. Alle de prikkene. Eller, det er jo greit. Og så 5. Og så S. En sånn sinnssyke prikkerekke der, altså. Tenk deg det på morse, hvordan det høres ut. 5SH. Bare hør det for deg, liksom. Når han var på morse på amatørradio, så fikk han masse kommentarer på det, at det er det rareste kallesignalet jeg har hørt. For det etter LA, så var det bare prikker. Du vet, 5 er 5 prikker, og S 3 og H er 4. Det ble ganske sånn prikket. Nei, det er veldig ok. Men det var jo en helt fullstendig avsporing. Han støtta i alle fall meg i kampen som den eneste radioamatøren. Resultatet ble jo at jeg mistet konsesjonen min, eller lisensen min, til å sende amatørradio. Den gang for å tenke meg en sånn 8-10 år siden, eller noe der omkring, så sier jeg det, altså på Facebook til Odd Jørgen. Nei, jeg har ikke, jeg ikke har det, jeg ser ikke, jeg mistet den. Han kjente jeg som jobbet i Televerket, så han skulle ta og sende en forespørsel til henne om ikke det var litt sånn mot regelverket, om ikke jeg skulle få den tilbake.
Og hvis det er noen få uker, så kommer det et papir, ja, her er konsesjonen din tilbake, sammen med et lite plastikkort, som beviser at jeg har konsesjon og tillatelse til å operere faktisk nå over hele verden, som amatør, radioamatør. Og det er jo takket ved Ron Jørgen, det var han som fikste det, så jo da. Men en annen ting er at det kommer vel neppe noensinne til å finne på å starte opp en amatørradio igjen, altså jeg har ikke noe rigg. Jeg vet at det går an å gjøre det der via PC, at du liksom har en rigg, en liksom rigg. At du sender fra et sted hvor det står en kortbølgesender som du bruker, men ikke sant? Er det ikke lettere å bare ta og bruke Facebook da, direkte? Altså, det er ikke det som var amatørradio. Amatørradio, det var altså eksperimentere litt og prøve ting som aldri gikk an. En sånn samband på frekvenser hvor det knappast var mulig å sende. Det var mye av det som var årsaken til at radioamatørene fikk avsatt så vanvittig store frekvensbånd av ITU, av den internasjonale teleunionen. Det var det at det var amatørene som drev utviklingen. Altså, så høyt opp som FM-båndet, mente de at tidligere i tider, når de holdt på med mellombølgesender og sånt, de gikk ikke an å sende på så høye frekvenser. Men amatørene fikk tildelt 2-meterbånd og beviste jo at de gikk veldig, veldig godt an å sende på så høye frekvenser og utvikle, ja, altså, på amatørradio så brukte vi fasemodulasjon, men det er i prinsippet det samme som frekvensmodulasjon, altså FM. Og da begynte de jo med kommersiell kringkastning, og de fant ut at det er flyradio, det kan vi jo flytte, altså flyradioen ligger litt høyere i frekvens enn 2 meter amatørbåndet. Og portibåndet også, så på en litt gode 2 meter amatørradio så kan du veldig godt tune den inn på en pultifrekvens og kommunisere med en pulti hvis du vil. Det er jo ikke lovlig å gjøre det, men det er ikke ulovlig å besitte utstyret. Men i dag vil jo ikke det funke, for i dag er jo pultisambandet digitalisert, så de vil jo ikke høre deg som annet enn støy. Så de vil jo ikke høre deg lenger. Eneste du eventuelt kan gjøre det å støysende frekvensene deres, men jeg vet ikke helt om det heller vil funke noe særlig. Så fikk vi til det 70 centimeter båndet. Det var jo aldri beregnet til å kunne funke det noen ting som helst, for det var jo så korte bølgelengder at det var ikke egnet til noen ting som helst. Men de fant jo ut at ok, når radioamatørene kan sende på det, så går det an å bruke det til UHF-kringkastning. Så nei, altså, egentlig alt er drevet frem av radioamatører, til og med dette med satellitter, altså radioamatørene hadde, den er jo ikke aktiv lenger da, den er jo opphørt å fungere for en evighet siden, men en av de aller, aller første satellitterne som fungerte som en slags repeater, det var drevet av radioamatørene. Den siste jeg hørte om av satellitter for amatørradio, den gikk dessverre rett til Peking. Altså, det skjedde et uheld med oppskytingen, så hele raketten brant opp. Skal vi se, så er det ikke noen flere kommentarer, nei. Nei, men det er greit nok det. Jeg driver med min smertebehandling mot min vonde rygg. Dere får bare akseptere det, eller lavere og akseptere det, og heller gå og stemme Kristelig Folkeparti. Jeg vet ikke hva. Kristelig Folkeparti mener om Paragin Forte versus Cruz Campo. Jeg vil si at Cruz Campo er
Det er mer kalorier i Cruz Campo enn i Paralgin Forte. Det er vel egentlig hovedproblemet. Det normalt drikker mest av i løpet av en dag er jo den nærme Coca-Cola Zero-en. Og så drikker jeg nok så mye sånn alkoholfritt øl. Men det har ingen... Det er ikke som Paralgin Forte, det har ingen smertelindrende effekt. Mens Cruz Campo, helt vanlig øl, det har en ganske bra smertelindrende effekt. Jeg trenger ikke drikke så veldig mye av det. Jeg drikker meg aldri full, jeg liker ikke å være full. Jeg har vel sagt flere ganger at det å være full, det er en sånn... Det er jo ikke noe kjekt. Så ungdom, en del av ungdommene som ser på kaffebloggen av og til, de tror jo kanskje det at det er veldig kult å være full, men det er jo ikke det. Det er jo mye mer kult å ha kontrollen. Men det er ikke noe kult å ha smerter heller. Jeg vil si at i valget mellom Paralgin Forte, eller av og til har jeg faktisk brukt en del mye sterkere smertestillende medikamenter enn det. Så har jeg av og til tenkt at jeg til og med har brukt sånn en smertepumpe. Sånn. Da setter de en sånn kobling her, og så har du en, ja, en god en liten kabel, og så har du under her, så på kroppen har du da en sånn liten klump som inneholder ketogan, er det vel i all hovedsak. Jeg har prøvd det med morfin nok, men det likte jeg ikke, for det ble alt for fjernet. Men jeg prøvde å si, har dere ikke noe jeg ikke blir så fjernet, for jeg klarer ikke å spille med på nyhetene på denne morfinen. Jo, men prøv ketogan da, men... Han er ikke så smertelindrende. Ja, men altså, jeg har ikke lyst til å miste hele hovedet mitt, så jeg prøvde ketogan. Jeg fremdeles ser, da hadde jeg en trykknapp. Så jeg kunne bare gi meg doser med smertestillende midler, bare med trykket på knappen. Fikk jeg meg en dose. Jeg kunne trykke så mye jeg ville, men jeg var jo innstilt på sånn at jeg kunne ikke gi meg selv en overdose. Men på kvelden, hvis jeg hadde vondt, og det hadde veldig mye vondt av og til, så bare trykte jeg og trykte jeg og trykte jeg helt i sovnet. Jeg visste at han var stilt inn på sånn at overdoser kan ikke skje. Men så har jeg jo da hørt at det å få tildelt en sånn smertepumpe i Norge, det er noe mindre enn en av 1000 smertepasienter får. Så jeg har vist vært veldig, veldig heldig og så har fått lov å bli tildelt en sånn. Men som sagt, jeg liker best å ha et klart hove og følge med i det som skjer her i verden. Altså, jeg er nyhetsfrik. Jeg må jo si, jeg har det holdt på å spy av nyhetene, spesielt når jeg hører på Politisk Kvarter om morgenen og hudene... Store damen, hun så liker å rulle seg rundt på jordet med unge gutter, er på lufta for eksempel, eller han der en slagsmålfyren, han så vil nekte alle nordmenn å bo i utlandet, er på lufta. Det er jo sånn at du blir ganske dårlig i kroppen, altså, du gjør det. Knut sier at han har også brukt alle slags medikamenter for smerter. Alkohol virker best for meg. Ikke ideelt, men det virker. Ja, men da har vi gjort samme erfaring, Knut. Og ikke sant, jeg tror ikke du heller liker å drikke deg spesielt full. Du drikker deg smertefri. Og nå er jeg nesten smertefri, så et par styrker til nå, så tror jeg det. Jeg er der jeg har lyst til å være. Men det blir ikke noen tur på byen i dag. Det var egentlig planlagt det. Egentlig planlagt å treffe hun damer seg. Jeg vet ikke hva jeg skal si at forholdet til henne er. Skal vi si det at det er litt uavklart.
Hun har vel egentlig forstått det at jeg ikke har lyst til å innlede et permanent sånn forpliktende forhold hvor vi må bo sammen og sånn sier I love you hele veien og sånt. Men at jeg synes at du er veldig ok og har lyst til å være sammen med henne ofte. Men vi har nå avtalt oss å bare utsette det til morgen da, så jeg går ut ifra at jeg pleier ikke å ha lange, store problemer med ryggen. Jeg har jo en enorme, store, permanente ryggskade. Den fikk jeg litt av løftet tatt av vinden. Altså, ryggen min tatt av vinden. Prøstavanger kinematografer. Siden det ikke noen spørsmål her, og siden jeg fremdeles har lyst til å sende direkte her, så kan jeg jo fortelle historien om tatt av vinden. Som jo gikk i både sal 2 og sal 3. Nei, hun vil ikke være med på direkte. Nei, hun vil ikke det. Hun sitter og ser på disse videobloggene mine og forstår ikke bære, vet du. Hun forstår ikke ord av det jeg sier. Hun klager på at jeg sier Merida. Men hun sier at det heter Merida. Jeg vet at det heter Merida på spansk. Men altså for meg er det å si Merida på norsk. Jeg sier jo det når jeg snakker spansk, da sier jeg Merida. Men altså på norsk sier jeg Merida. Altså for meg er det å si Merida på norsk like unaturlig som å kalle munk for mynk. Sånn så arvingene vil. Nei, klart du sier munk. Er det ikke teksting på YouTube? Nei, det er ikke det. Jo, der er det. Der er det. Der er teksting på YouTube. Jeg skal fortelle et morsomt tilfelle av en tekst på YouTube, automatisk generert. Hvis du går inn på den sendingen til RTV, i arkivet, som hette Jennifer Lynch på tur i Lysefjorden. Og så spoler du deg frem til sånn cirka midt i den videoen, der en ung gutt har vunnet via konkurranse på ETV en tur med Jennifer Lynch. Altså datter til David Lynch, han som lagde Twin Peaks og alle de sånne store tingene. Jennifer Lynch er jo kjent for å skrive Laura Palmers dagbok. Altså, det var huset avslørt at det var faren som var skyldig. Det var faren som drepte i Twin Peaks. Og hun er da på promotion-tur for sin fantastiske film Boxing Helena. Fantastisk og fantastisk. Jeg skal ikke snakke om den filmen, for det er en historie for seg. Jeg kunne snakket om Boxing Helena i mange timer. Så mye hater jeg Boxing Helena, men det er jo en annen ting. Det visste ikke Jennifer Lynch at jeg syntes det var en virkelig dritt film. Jeg unnlot å kommentere hva jeg syntes om filmen. Jeg var da som objektiv journalist. Men på et tidspunkt da, så må jo han så vunne denne her naturen. En ungdom på 16 år, tror jeg. Jeg husker det at vi måtte tenke spesielt på han, for at vi måtte ha noe som var alkoholfritt også, sånn at han hadde, ja, fikk god forpleining. Og han sette seg ned helt på akterenden på klipper, og alle pressekameraene er på han. Bildet kommer på forsiden av Stavanger Aftenblad, av Rogalands Avis, og jeg tror til og med at VG hadde et lite bilde av han der.
ikke på forsiden, men inni VG, så ser du da, hun sitter og plutrer og sier det. Hun sier noe som, ah, he's the guy, og så hører du noen nok så sånn uforståelig mumling, altså det er støy, det er mange som tar bilder, du hører klikk, klikk, klikk på kamera, og du hører ikke helt hva som blir sagt. Men YouTube har i hvert fall klart å oversette det. Så Jennifer Lynch, hun sier ifølge Google sine tekster, ja, så du er mannen! Og så svarer han, syk min kuk, står der i teksten. Jeg har hørt mange ganger på lyden for å høre om det er noen ting som går an å høres ut som han sier det. Men ikke tale om altså, men det står der i tekstene. Og så prøvde jeg også å se. Hvis jeg går på spansk, hva står der da? Det samme. Hvis jeg går på engelsk, så står der, fuck my cock, står der der. Det var litt annerledes, men sånn. Google Translate automatisk oversatt lyd ifra, nei, det er nok mange ord det funker. Men det synes jeg var rett og slett et grotesk eksempel på hvordan det ikke bør funke, altså, for det blir ikke snakket om hverken kuk eller fitte eller noen ting. Altså, samtalen sier at det er du som har turen, og så sånn, holder de om hverandre og sier, ta bildet nå, alle smiler til kamera og sånt, men da står altså, syk kuken min står der og sånn. Nei, det nytter ikke med automatiske oversettelser. Helt på trynet. Så nei, derfor er det ikke teksting på YouTube. Jeg har... Jeg vet ikke om jeg har skrudd av på kaffebloggen, jeg har i hvert fall skrudd av på den kanalen på ETV-kanalen, sånn at der går det ikke an å bruke automatisk teksting. Men jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg kom på å skru av det på kaffebloggen, så kanskje det kommer automatisk teksting her også. Men den sikkert ligger på trynet. Sikkert ligger på trynet. Eller med Google Translate, det er jo... Det er mer regnet til misforståelser enn til forståelser. Men hvis du skal bruke Google Translate, så skriv veldig korte setninger. Ikke noe innskutte bisetninger, ikke noe komplisert grammatikk. Skriv helst setninger på 3 til 4 ord, og så med punktum, sånn at det blir veldig sånn oppstokket språk. Men det klarer Google Translate stort sett å oversette riktig, selv om jeg til og med det har sett groteske eksempler på det motsatte. Noen ganger så blir det oversett regelrett til det stikk motsatte av det du mente. Og... Sender du det til et kvinnfolk, så kan det jo være at hun forstår det du ikke forstod. Jeg har hørt om en del eksempler på det enda. Det var en kamerat som drev mye på en sånn chattekanal med sånn... Hva var det? Det var Badu, er det det heter? En sånn kjekkested. Men... Han fant ut at det gikk ikke han å bruke, for at når han skrev at positive ting, så ble det misforstått og tatt opp som fornærmelser. Men han brukte jo alltid Google Translate, da. Så det er ikke noe, det er ikke det helt store enda. Men jeg må jo også si at det har blitt mye bedre. Vi brukte det på legen min for ikke så veldig lenge siden. Da... Var det jo medisinske uttrykk jeg var på jakt etter da, som jeg ikke helt klarte å forklare, for
Så da bare brukte jeg den der han så oversette når du snakket til han. Så leste jeg inn veldig korte setninger på norsk, og så kom han med veldig korte oversettelser på spansk, og så ler legen og sier at den grammatikken var helt på trynet, men jeg forsto veldig godt hva det betydde. Sånn at hvis du bare bruker korte setninger, så kan Google Translate fungere. Men det er fare der også, altså, for det er veldig, veldig lett å misforstå. På spansk så bruker du som dobbel nektelse, no hay nada. Altså, jeg har ikke noen ting. Altså, no hay nada betyr jeg har ikke noen ting. Det må jo bety at du har mye. Jeg har ikke noe, sier du på norsk. Og der har Google Translate et problem med sånne dobbelnektelser. Så veldig ofte så oversetter det Google det til at du har, selv om at du sier at du ikke har, eller motsatt, på grunn av det der er grammatisk så forskjellig. Altså, verbebøyningen også er jo så sinnssykt forskjellig på spansk og på norsk. At jeg har prøvd å bruke Google Translate fra engelsk til spansk for å se om det fungerer bedre, men jeg skal ikke si at jeg synes det er den helt store forskjellen heller, altså. Jeg synes det funker egentlig like godt fra norsk til spansk, så fra engelsk til spansk. Ja, jeg må ha mer smertestillende medisin. Og det er altså Cruzcampo. Det er... Jeg vil si det er Spanias beste øl, korset fra landet. Det er Cruzcampo, øl fra Sevilla. Det er sånn at jeg nesten bør ta med en reklamefilm for de i morgendagens kaffeblogg, hvis jeg kommer på det, for den er så bra. De har en reklamefilm som er for de som er litt viderekommende i spansk. De synger sånn, ja, det er fra barbereren i Sevilla, Rav Rossini, som for øvrig ikke er spansk i det hele tatt, han er italiener. Men det er for han som skrev barbereren i Sevilla, italieneren. Og den bruker da Cruzcampo i sin reklame, hvor en fyr kommer ut fra arbeidsplassen og sier «Det er slutt på arbeidet! Hva skal jeg gjøre nå? Jeg vil ha en kanje!» Går han inn i en bar og spør bartenderen, hva slags kanja vil du ha? Og kanja, det er jo som typisk sånn spansk ord, som har mange betydninger. Det betyr et lite glas øl, men det betyr også et rør, eller en stang, eller en sånn liten sånn, så stor, sånn, cirka sånn i formen kakestykke fullt med enten sjokolade eller krem eller ja, til og med en fiskestang kan jeg bety, og alt sammen da framført i stilen av Rossinis synd at jeg ikke kan vise det noe i en direkte sending. Jeg skal se om jeg ikke kan huske på å ta med den i morgendagens kaffeblokk, ølen fra Sevilla. Nei, han sier, nei, jeg vil ikke ha noe sånt. Selvfølgelig vil jeg ha ølen fra Sevilla, sier Cruzcampo. Ja, sånn, ja, jeg kan ikke synge den, for det er opera. Han, Ragnar Kisten kunne gjerne ha sunget den. For, hørte dere når han sang i dag i kaffebloggen? Altså, hvilken stemme? Og så, rett og slett å bare bli avvist av... Nå skal ikke jeg ta på meg og huske alt han skrev i chatten i går da, men... han røyk i hvert fall uklar med de som drev hele det musikkakademiet.
de hadde en dårlig ledelseskultur. Ja, for jeg støtter jo anarkistene. Jeg gjør jo det. Jeg må jo støtte de som støtter kaffebloggen. Og anarkisten har vært med såpass lenge i kaffebloggen og kommet med så mange gode og seriøse kommentarer at jeg tror vi kan stole på han. Så med han Raffen. Raffen er det 79. Raffen er i alle fall. Han så har begynt å få meg til å spille gamle Pink Floyd-plader igjen. Takk for det, Raffen. I morgen kommer kanskje small species of small furry animals gathered together in a cave and grow a little bitch. Vet du hva? Jeg synes det er ganske flaut å snakke engelsk når Knut ser på. Knut har jo en perfekt engelsk. Jeg har en sånn taste engelsk. Vet, vi snakker jo ikke engelsk. Vi får ikke praktisert det. Men du vet, du kan jo se at spansken min er jo sånn tastaspansk også, da. Altså, jeg vet jo alt om verbebøyninger og sånt, men når du står der og snakker, så må jeg si at det ikke alltid er like lett å huske hvilken av de tre fortidsformene du skal bruke. Hvis du snakker i fortid, så jeg bruker veldig ofte en enkel fortidsform. Og det høres det jo taste engelsk ut, men det er jo forståelig. Altså, hvis jeg har tid til det, hvis jeg kan skrive, så skriver jeg riktige former. Men altså, spansk er et så komplisert språk at det å vite. Altså, futurum, fremtid, er veldig lett. For det er jo faktisk bare grunnformen av verbet, pluss slutten av verbet aber. Så hvis du kan verbet aber, så er det bare endingen av aber pluss grunnformen av verbet, så har du futurum. Det er jo ganske lett. Lett å huske. Ikke noe problem. Men at det for eksempel, skal vi ta utgangspunkt i verbet ir. Ir. Det betyr å reise og å dra. Altså, hvis du gjorde det, eller hvis du drar nå, hvis jeg skal dra nå, så heter det voy. Det betyr jeg drar nå. Det gjør faktisk det. Jo voy. Men jo, det trenger du ikke si, for voy er nemlig nok. Det betyr at det er du som drar. Ja, for det at hvis det er du som drar, så er det vas. Og nei, alle personer har sin egen form. Så hvis vi skal dra alle sammen, så er det varmos. Nei, alle personer har sin egen bøyning på spansk. Noen regulerer, noen fullstendig uregulerer, noen med vokalskifte og noen, ja, det er så rart. Men altså ir. Så hvis det at jeg drar nå, så er det voy. Men hvis jeg gjorde det før, fui. Altså fui. Hva verden har det med ir å gjøre? Kan du høre logikken i det? Høres det ut som samme verb i det hele tatt? Fui. Og så er det en annen form. Hvordan er det den er da? Jeg husker ikke for at den er iba. Ja, iba. Ja, det er en, og en fortidsform. Nei, det er lett med futurum, for det er ikke så mange irregulariteter enn irre. Nei, altså, spansk er sinnssykt vanskelig. Altså, de som tror at det er lett, de har bare lært seg sånn som Carl I. Hagen. Han er jo spansk spesialist, hva det er Carl I. Hagen kan si. Dos cervezas. NRK spurte han,
Kan du spansk? Ja, jeg kan si dos cervezas. Jeg kan jo si noe mer. Ja, dos cervezas grandes, sa han. Ja, ja. Jo, nei, Carl I. Hagen imponerer, han fantastisk. Jeg synes jo at han som har hele sin politiske karriere har gått inn for at folk skal lære norsk når de bosetter seg I Norge, ikke gidder lære seg spansk, altså det synes jeg temmelig dårlig. Men han har vel oppdaget at det spansk ikke så lett som en del vil ha det til, altså jeg må si, jeg sliter enda med grammatikken, men... Jeg kan krangle med folk I full opphisselse, altså jeg skjeller de ut etter baller og det hele. For det det du gjør I Spania, du bruker kjønnsorganer. I Norge bruker du Gud og faen og helvete og sånt, men I Spania så bruker du kjønnsorganer når du skjeller ut folk. Av og til så hører du under veggen at naboen skjeller ut ballene til sønnen sin. Jeg synes det morsomt å høre på. Jeg tror ikke naboen har noe veldig kjekt liv egentlig. Det verker ikke sånn. Han yngste sønnen deres, eller på å si yngste sønnen, det faktisk den eneste sønnen jeg tror. På å si, jeg vet ikke ut. Jeg tror faktisk han eldst også, jo. Sønnen deres eldst. Han I hvert fall heim, en veldig ok liten ungdom. Liger godt å synge karaoke, liker å leve livet. Men vet, faren ikke så veldig innstilt på det, da. Så prøver å begrense de så godt han kan. Så må vi se hva slags melding jeg fikk her, da. Så det kan være noe interessant. Noe som angår oss. Skal vi se? Nei, jeg kan ikke se at det har kommet noe særlig. Nei. Nei, men det sa jeg for pling. Dere hørte jo det. Ja, ja. Nei, altså... Jeg vet ikke hva som galt med den familien, men... Faren verker litt sånn, han litt spesiell. Jeg har kranglet med han for 12 år siden, og prøvd etterpå å snakke til han, men han helt ute snakkende. Hver gang han ser meg, så begynner han å plystre. Helt sånn absurd plystring, veldig nervøs. Men jeg sikkert aldri vant det med at noen... skjelle han ut heller, men jeg hadde så god grunn til å skjelle han ut den gangen at du kan se at naboen på andre siden ga meg applaus etter at jeg hadde skjelt han ut, så det var nok ikke bare jeg som mente det. Det hadde litt mer behandling av hunden hans, for han hadde en hund som han virkelig mishandlet. Han lot han sitte på trappen. Hele dagen I solstegen, opp I 45 grader, hunden satt på trappen, fikk ikke lov å komme inn, og fikk nesten ikke vatten en gang. Satt der og, eller lå der, han lå på trappen, sånn at hunden fikk faktisk liggesår. Når hunden ble veldig gammel, og det cirka et år siden, så begynte de å ta hunden inn, I huset. Og da så du at når de gikk tur med han, så var hunden plutselig han så glad ut. Nå så du så, nå var livet blitt bra. For den hunden så alltid så deprimert ut før, stakkars hund. Stod der og bjefte og... Nei, stakkars hund. Men nå han døde. Nå det ingen pongo I nabolaget. Det over, stakkars Pongo. Han fikk ikke et godt hundeliv. Ja, bortsett fra det siste året da. Nei, altså, spanjoler ikke flinke på hundehold. De er ikke det.
Ser de her videoene som Sigurd sender til meg, det ser ut som hundene får lov å ja, leve litt, være seg selv litt. Altså, hunder skal ikke betraktes som et objekt du plasserer på trappen, ærlig talt. Ja, Dagsrevyen i gang for 7 minutter siden. Jeg må jo spole den tilbake uansett. Så jeg kan jo avslutte min historie. Jeg hørte om en som hadde hunden på trappen. Hunden satt der på trappen hele veien, hver eneste dag, hver eneste natt, hver eneste dag, hver eneste natt, 24-7, satt hunden hans på trappen. Så han ble innrapportert til politiet. De kom jo aksjon for dette. Dyrevelferd, det er en bra sak for politiet, sier de. Det er viktig for de. Jeg håper det stemmer, men de rykte i hvert fall ut da. For dette var en hund som, det var iskaldt, det var frost, det var minus mange grader den natten. Og hunden satt på trappen. De sier han sitter alltid på trappen, den hunden hans. Han, det må, dere må gjøre noe. Og de rykte ut. Og oppdagte en fantastisk porselenskunstner. Han hadde lagt en så livaktig porselenshund at med vekslende lysforhold så det ut som hunden var i live, så alle trodde at det var en levende hund som satt på trappen. Men det var altså en porselenskunstner. Den hunden den gikk på auksjon for noen uker siden, og nå ser jeg ikke en tekst om jeg kan finne ut beløpet, men det var ikke millionklassen, det var ikke det, men det gikk for en god del 100 000 kroner da. Nei, jeg finner ikke teksten igjen. Men ikke takket, minst takket være denne politihistorien da, hvor alle mente at han var levende. Jeg håper de som har kjøpt han har funnet en plass til han, hvor han ser like levende ut, og varslet politi og dyrevernere på forhånd om at det er en porselenshund. Men det naboen hadde, det var ikke en porselenshund, det var et virkelig levende liv. Han behandler på den måten. Og det gjør jo at jeg har et litt anstrengt forhold til naboen. Etter faren da. Sønnen hjemme er veldig kul. Han har jeg ikke noen problemer med. Men jeg har snakket med hjemme på egen hånd. Hjemme får ikke lov til å snakke med meg av faren. Så gale er det. Altså faren hater meg så sterkt at det sønnen får ikke lov å snakke med meg. Så vi vinker sånn diskret til hverandre. Det synes jeg er ganske sykt. For det at jeg skjelte han ut for noe for 12 år siden. Altså, jeg husker hva det var. Jeg gjør det. Og jeg husker at jeg hadde rett. For så, som sagt så sto naboen på andre siden og ga meg applaus når jeg skjelte ut naboen. Men kanskje det var det som forsterket effekten. Kanskje det er nettopp derfor han hater meg så intenst. Jeg gidder ikke hater naboen, men jeg gidder ikke like han heller. Og jeg må jo si det at den der hunden han satte Pongo er døde, det er vel først og fremst bra for Pongo, for han hadde et skikkelig underliv. Hos de der nabo-folkene der. Nei, jeg vet ikke jeg. Det er no more comments. Det er fremdeles faktisk 4 som ser på. Så jeg ser om det har kommet noen kommentarer her da. Vi har jo fått denne hashtaggen også, vet du. Sånn hashtag kaffebloggen på Twitter. Neida.
Ingen har brukt hashtaggen Twitter på, eller hashtaggen Twitter på. Det er ikke sånn det skal sies. Ingen har brukt hashtaggen Twitter. Nei. Nå går det helt galt her. Ingen har brukt hashtaggen kaffebloggen på Twitter. Skulle det være så vanskelig å si da? Det gikk jo fint med andre forsøk. Jeg er sikker på at de klarer det en gang til. Ingen har brukt hashtaggen kaffebloggen på Twitter. Det er ikke vanskelig å si det. Jeg vet ikke hva det skulle være vanskelig å si. Det var en sørledning som brukte det litt av og til, men to bruker det litt av og til. Men egentlig, det aller greieste er jo at kommentarene skrives i kommentarfeltet. Under videoen. Altså, jeg er veldig glad i denne direkte chatten, men når det gjelder det som sender meg videoer til kaffebloggen, så er ikke det en bra plass å gjøre i direkte chatten. Ragnar Kristen gjorde det, og jeg fikk han med meg. Det er jo den jeg viste i kaffebloggen både i dag og i går. Jeg synes han var så bra den der med sangen hans. Men hvis du vil bidra med videoer til kaffebloggen, så ta også lim inn URL-en til videoen din i en av mine siste videoer. Hvilken som helst av de siste. Fortrinnsvis en av de siste. Men jeg får jo melding uansett hva for en video du legger til en kommentar til. Men enklest hvis du legger URL-en til en av de siste. Så bare skriver du at denne videoen har jeg lyst til at du tar med i kaffebloggen. Og så har du jo alle de andre mulighetene som jeg har snakket om da, som iMessage. Da må jo du vite kontaktinformasjonene, men det går an å bli enig om. Hvis du bare for eksempel skriver det i kommentarfeltet på YouTube, så skal man alltid finne ut kontaktinformasjonene for både iMessage og eventuelt WhatsApp og Facebook Messenger kan du bruke. Noen må jo godkjenne på forhånd, så hvis ikke helt vet hvem du er, så kan det jo være fordel å nevne det også i en sånn kommentar på YouTube. Men videoene dine har jeg lyst til å vise uansett hva det er som omtrent. Altså, vær fra i går, en kulturopplevelse, en tur med hunden, en test av en drone, eller kanskje du er veldig flink i droneflyger og har en skikkelig fine dronevideo du har lyst til å få presentert i kaffebloggen. Nå skal ikke jeg si at det gir automatisk instant fame, altså. For dette kaffebloggen har ikke mange seere. Men litt her og litt der, litt sånn smådrypp, så til slutt så blir det kanskje berømmelse. Jeg har selv gjort folk ganske berømte. Jeg lurer på hvor berømt Kristian Valen hadde vært hvis det ikke hadde vært for meg. Kristian Valen, han jobbet jo på Duen TV. Han lagt programmer på Duen TV. Men du vet, det vil jo i realiteten si at det var jo jeg som gjorde opptagene med Kristian Valen. Det var jeg som redigerte programmene med Kristian Valen. Jeg har jo fortalt om denne slaveavtalen vi hadde med Duen TV tidligere, hvor vi var tvungne til å arbeide for Duen TV. Så jeg gjorde opptak med Kristian Valen, jeg redigerte programmene hans og sendte de på Duen TV. Og det var vel egentlig der han, jeg ser vanskelig for meg at han hadde blitt noe suksess ut
han det der, altså. Jeg tror han trengte det. Det er litt synd at jeg har ikke funnet et eneste. Jo, jeg har funnet igjen ett av de programmene med Christian Valen, men det er ikke et av de morsomme. Det er bare en sånn intervju om et diskotek på Kølerkjelleren. Det er ikke så veldig spennende. Nei, de der moroprogrammene til Christian Valen, det kan godt være at de ligger nede i kjelleren. Jeg har fremdeles massevis av videokassetter som ikke ble vannskadde. Men det kan godt være at Christian Valen var på en av de som ble vannskadde også. Altså, de som er garantert ødelagte, de har jeg kastet. Og så har jeg noen kasser med videokassetter som er muligens vannskadde. Men jeg har hundrevis av kassetter som ikke er vannskadde også. Så det snakker om for oss å få konvertert dette her. Nå skal Ove hjelpe meg med det som er på Betamax. Betamax hjemmevideoformatet, det har Ove sagt at han skal hjelpe meg med. Så det blir vel gjort i slutten av mai eller juni eller noe sånt, tenker jeg. Og så, men skal jeg se om jeg ikke får kjøpt meg en PC selv, sånn at jeg kan ta meg av det som er på VHS. For jeg har faktisk en VHS-spiller som verker. Men det som er det store problemet, det er jo Betacam, altså det kringkastningsformatet Betacam, og kringkastningsformatet U-matic. Både high-band og low-band. Det er så mye godt materiale, kulturhistorie som ligger på de formatene, som ikke får overført til YouTube. Så hvis noen har tilgang eller kjenner noen som har noen av disse formatene, og så ikke minst Super VHS, Super VHS. Jeg har hele den der Just Before Dawn-konserten på Super VHS. Jeg tror til og med det resterer jo lyd på den, men jeg har ikke en Super VHS-spiller heller. Så hvis noen kan hjelpe med det. Altså Betamax, det har Ove sagt han skal fikse, men Betacam, Betacam standard. Ikke Betacam SP, Betacam standard. Så sånne Sony breikjefter, de spytter ut Betacam standard og sier at oxydtape vil ikke vi spille, men hvis du har en Thomsen-spiller, så tar den de. Og alle som er SP-oppgraderte tar jo selvfølgelig SP eller standardtape, for det er jo bare SP-oppgraderte, så de tar jo standardtape. Og så U-matic, både lowband, vi har om det er lowband, og så highband. Det er jo egentlig to forskjellige standard på helt like videokassetter, og vi har begge deler. Ikke så veldig mye, men litt på begge deler, mest på highband. Så highband er viktigst, men det på lowband kan muligens være interessant det også. Når du spiller lowband i highband, så går jo det også da. Du får en del sånne rare striper i fargene, men hvis noen skulle ha en highband-maskin, og ingen har en lowband-maskin, så går det an å ta de lowband, og så spiller de av i en highband, selv om fargene blir litt på trynet. Ja, for det er jo bedre med dårlig kvaliteten, ikke noen ting i det hele tatt. Men nå ser det ut som det ender opp med ingenting i det hele tatt. Alt det historiske materialet som ligger i kjelleren, som er på høykvalitetskassetter, det aller meste, da. Det er jo som sagt samme standarden som NRK brukte rett før de gikk over til widescreen-format. Det går vel kanskje ikke så bra med de kassetterne. Det ser ut som det kan gå mot at de aldri havner på nettet. Jeg er 60 år nå. Jeg har vel planer om å bli noen år eldre, men
Jo eldre jeg blir, jo eldre blir jo kassettene, jo eldre blir spillerne. Det blir egentlig umulig til slutt. Jeg kan jo begynne å grine over det som ligger på 8 millimeter. Det er jo også historiske materialer av stor verdi. Både på Super 8 og Dobbel 8. Og folk, kanskje du også har Super 8 og Dobbel 8 gjort av forskjellige arrangementer i ditt nærmiljø, som den gangen du filmet det, så trodde du kanskje at det var bare en hjemmevideo, men det er mye klipp i sånne bare hjemmevideoer som faktisk har veldig stor historisk verdi. Du klipper vekk til sånne nærbildene av tanten som spiser kake og sånt, og så nei, det er stor historisk verdi i veldig mye av det folk har gjort opptak av. Problemet er bare å få kopiert det over til et sånn digitalt format, sånn at det kan bevares for fremtiden. Alle som ser på dette blir eldre. Ikke begynn å grine. Nei, jeg gjør ikke det, Knut. Jeg gjør ikke det. Jeg har begynt å slanke meg. Jeg har begynt å slanke meg for å bli enda eldre. Nei, jeg har... Vet du hvor mye jeg har tatt av? Kan du tippe hvor mye jeg har tatt av siden 22. desember? Jeg synes det er mye, jeg. Sånn kan få et forslag. 22. desember til nå. Sånn, hvor mye har jeg tatt av på den tiden? Jeg har tenkt å bli gammel. Jeg har det. Jeg har jo sett at det er veldig, veldig få oldinger som er feite. Ja, jeg har sagt det rundt 10 kilo. Ja, i dag er det 12,5. Nå er det 12,5. Og det er ikke dårlig. Jeg synes ikke det. Det er veldig få... Reodor, er du her? Jeg ser Knut skrive «Hei, Reodor», men jeg ser ikke Reodor. Det var rart. Ja, men da får vi bare si at jeg... Og der kom Reodor. Arkivet.no om oss, skal vi se hva link Reodor på felgen har. Skal vi se... Nei, jeg kan ikke se det nå. Sånn. Skaff deg åpne i Safari, det kan jeg vel gjøre, ja. Skal vi se... Arkivet. Statsarkivet i Stavanger. Velkommen til Statsarkivet i Stavanger. Arkivet dekker Rogaland. Nedenfor finner du informasjon om adresseåpning. Ja. Flytting til Ullandhaug. Statsarkivet har flyttet til Arkivenes hus på Ullandhaug. Ja. Ja, jeg har jo en video på YouTube om Statsarkivet. Det er Statsarkivet som har et jubileum. Statsarkivet i Stavanger, de har jubileum på, og det feirer de på Hå gamle prestegård. Jeg husker ikke helt hva slags jubileum. Jeg har ikke godkjent. Jeg har vel godkjent den, har jeg ikke det? Er ikke den godkjent, den linken, Reodor? Jo, jeg har godkjent den. Har jeg ikke? Ja, altså videoene bør lagres og digitaliseres. Jeg synes jo også det at alt det jeg har av historiske opptak, og det er sinnssykt mye som ligger der. Altså, det er noen fra Stavanger Kunstforening som er så utrolig gode videoer, kunstutstillinger. Men de ligger bare nede i kjelleren, og jeg har ikke råd til å kjøpe en... maskin, brukte maskin til
60-70 tusen så er de kostet på eBay for å få gjort det. Men denne linken din, er ikke den godkjent? Da jeg ser at det må... Åja, Knut, god. Ja, Knut er moderator, ja. Ja, ja, visst er du det. Jeg har gjort Knut til moderator. Det er jo veldig bra. Ja, flott. Nå forstår jeg hvordan det verker. Jeg var litt sånn... Vet du det? Jeg har prøvd det der, Reodor på felgene, levere ting inn til statsarkivet. Men de har ikke utstyr, de sier, jeg kan ikke motta det. Vi har digitale fil, vi har digitale fil. Men hvis du kjenner noen som kan gjøre noen ting med det, så vil jeg veldig gjerne overlate alle kassettene mine. Altså, om de blir lastet opp til en annen sin YouTube-konto, at de ikke blir kreditert etter meg, det betyr ingenting. For meg er det viktigste å ta vare på kulturen. Altså, veldig, veldig mange av mine videoer ligger på Thor sin YouTube-konto. Fordi at vi hadde så tregt nettverk her at jeg fikk last opp kanskje en død... Altså, det tok så lange tid. En video tok kanskje et døgn å laste opp. Men hvis han tok mer enn to døgn, så tegmer han ut og ble ikke lastet opp, og så måtte du prøve om igjen. Så jeg tok alle videoene, og så lagde jeg, sendte jeg en harddisk, en svære harddisk opp til Thor. Så han lastet opp RTV-videoer til sin konto. Og Thor lagde en ekstra konto også, som jeg lurer på om dette er Fanden heller, eller... Et eller annet. Et eller annet fantenskap i alle fall. Så han lastet opp, jeg har forklart kaffe, for du får jo vekselvis blokkeringer, eller effekter, sånn. 3 måneders blokkering, så må du laste opp en annen konto, på grunn av lydsporet da, men det er ikke et problem på YouTube lenger, det var et problem. Så derfor lagte Thor, det var han lagte 3 kontoer. Selv har jeg lagt 4 kontoer, så derfor så ligger vel ETV-videoene fordelt rundt omkring på ikke mindre enn 7 forskjellige kontoer, og det er veldig irriterende. Og så har det gått litt sånn løpsk i hva han lastet opp til den kontoen, og så der ligger en del duplikater og sånt, så det er litt sånn kaotisk det hele. Men hvis noen har lyst til å laste opp ETV-videoer til sin egen konto, så ta reklameinntektene, altså ta alt. Jeg skal ikke ha noen ting for det. Men det er kjekt å få vite om det, så jeg kan se det selv. Så har du VHS-kassetter eller hva som helst med opptak av ETV, last opp til din egen konto, altså. Men som sagt, jeg har lyst til å vite om det jeg også, for jeg har lyst til å se det. Og hvis det er reklameinntekter å hente deg fra YouTube, bare ta pengene, altså. Jeg har aldri vært interessert i å tjene penger på YouTube. Det er ikke derfor jeg er på YouTube. Jeg er på YouTube for å spre kulturen i all hovedsak. De fleste vet jo at jeg er, skal vi si, litt sånn antinarsisist. Når vi drev TV, så var jeg nesten aldri på skjermen. Jeg var bare bak kamera. Jeg hater å være foran TV. Nå begynner jeg nesten å bli vant med det. Etter å være litt her på YouTube. Sitte foran kamera og prate og prate og prate. Men jeg må si når jeg hører meg selv. Det gjør jo at jeg gjør jo det av og til da. Jeg synes det er babbel og babbel og babbel og babbel og babbel og babbel og... Jeg liksom godt hørt på Radio Kos. Nei, jeg er ikke spesielt imponert over meg selv, så... Jeg kan si at jeg forstår jo at det ikke er mer enn 4 som ser på. Og at det ikke er mer enn...
mye det der var det 171 abonnenter akkurat nå. På kaffebloggen, jeg kan forstå det, for dette er jo bare babbel. Men jeg har jo aldri tatt dette av noe seriøst heller da, altså. Må jo lage bedre videoer enn dette hvis du skal bli en stor YouTuber. Da må du jo begynne å klippe sånn som han der den voldelige Ole. Jeg klipper videoene sånn at det blir voldelig for meg, så det liker jeg ikke da. Men for eksempel Tappelino er et godt eksempel på en god YouTuber. Det kom for øvrig akkurat nå en melding om at det var en video om en diskusjon om retten til fri speech fra han advokaten, han ja, han YouTube-advokaten. Jeg skal se på den, det kan være interessant kanskje å ta med i kaffebloggen i morgen. Men jeg ser han er lang, han er 3 timer nesten. Ja, ja, hvis han er interessant, så går det jo å ta med i kaffebloggen, for det om han er 3 timer. Folk kan jo se så mye de vil. Jeg vet ikke, jeg har ikke noen planer for morgendagens kaffeblogg. Det blir jo som alltid været ifra San Miguel de Salinas, det er det eneste jeg er 100% sikker. OE er en så stabil leverandør av innslag. Og så er jeg nesten sikker på at Sigurd leverer et innslag. Det er bare hvis han har nettproblemer, og det hadde han for et par dager siden, at det ikke skjer. Så vi får nok en V-rapport fra Filippinene, også fra San Miguel. Så får vi jo se hvordan det går med Ingstad da. Skjer vel ingenting der heller. Men bortsett fra det så har jeg ikke en eneste plan. Og jeg lurer på om jeg skal ta et innslag fra dagens kaffeblogg i reprise, for at jeg så jo at når det kom så var det jo ingen som så på. Eventuelt så kanskje Knut på, eller jeg tror Knut kom til rett etter det, så det var faktisk 0 seere på det tidspunktet. Det var da jeg viste dagens handletur. Den synes jeg ble litt ok, så jeg tror jeg tar den i reprise i morgendagens kaffeblogg. Men det tilsier jo at totalt så har jeg en planlagt spilletid på dagens kaffeblogg på mindre enn 10 minutter, minuttstoff. Så hva for ikke ta 2 timer med diskusjon om retten til fri ytringsfrihet. Jeg får høre litt på. Men jeg må si, jeg gidder ikke høre gjennom alt, altså. Jeg hører om det høres interessant ut. Og hvis det gjør det, jeg stoler litt på han, for at jeg liker synet hans. Jeg, ja, det er en flinke YouTuber, så jeg... Og så har han også uttrykt at det er veldig bra hvis jeg tar med hele videoen hans. Han synes det er litt kult at noen synes de er så kjekke at de har lyst til å dele dem til og med. Og det synes jeg også, altså, jeg ser Thor driver og deler kaffebloggen på en konto han har. Og det må du bare fortsette med, for det er også kjekt. Men hvis folk kommenterer på den kontoen, så får jeg jo ikke meldinger om det da. Det er vel eneste som gjerne ikke er så kjekt, men jeg tror de fleste forstår det, at kommentarene må skrives på kaffebloggen sin kanal, som heter Kaffebloggen Ærlig Blogg. Ja, det med statsarkivet, ja. Jeg sa jo det at jeg har lagt en video om statsarkivet fra Hå Gamle Prestegård, som ligger på YouTube. Og den er veldig bra. Var det den jeg sa at jeg skulle ta med i morgendagens kaffeblogg? Nå, jeg begynner å mimre nå. Jeg begynner å... I'm losing my...
Nei, vi må skjerpe oss. Vi må ta oss sammen. Nei, nei, gutt. Dette må bli slutt. Ikke stå med inn i stuen før du har tatt av deg luen. Glemte du det helt? Det var ikke pent. Husk å ta alltid luen av. Ikke kast den, ikke sleng den. Vennligst opp på knaggen, heng den. Tørk av foten din og gå stille inn. Ja, det var det jeg hadde tenkt å åpne med i dag. Men åpningen i dag ble jo helt på trynet. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg vet ikke om dette ble tatt opp på YouTube en gang. Knut likte sangen min. Ja, Margrethe Mynthe, var det ikke det han hette? Jeg tror det var Margrethe Mynthe. Jeg tror det var det. Det skal ikke jeg garantere, altså. Det er bare tatt rett ut ifra at det... Datt fra sånn, en fjern hukommelse at faenskapet heter Margrethe Mynthe, men jeg vet ikke, jeg skal ikke henge ut noen. Dere får google. Men vet dere, Marie Helander, husker dere henne? Marie Helander. Hun er jeg forbannet på, altså. Ja, Knut. Det var jo det vi lærte i barnetimen. Knut sier et riktig ut og en god læresetning i sangform. Ja, det var jo sånn som barnetimen for de minste begynte mange ganger. Og jeg tror det var... Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Margrethe Mynthe. Jeg tror det. Jeg vet, vi er jo nok så jamgamle, meg og Knut, som har jo vokst opp med det samme faenskapet, med NRK-trollet. Så, vi vet hvordan det var. Hun sa han, her er fiskerimeldingene. Dere har tatt 25 tonn joksa på stampen. Nei, jeg må se om jeg klarer å finne. Det må være mulig å finne et radiohistorisk arkiv opptak av juksa på stampen, altså. Jeg skal søke og se om jeg ikke kan finne det. Ja. Nå kommer barnetimen, nå kommer barnetimen. Hyss, hyss, hyss. Vær stille som mus. Du har rett råd ord på felgen. Nå kommer barnetimen, nå kommer barnetimen. Vi hører spill og sånn. Nå, skal vi se. Det er lenge siden. Nå kommer barnetimen, nå kommer barnetimen. Hør, hør, hør. I... Øst og i vest, vi hører spiller og sånn. Nå kommer barnetimen, nå kommer barnetimen. Hør, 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 vær stille som mus. Ja, det var ikke helt sånn, men det var noenlunde sånn. Andre sanger hadde vi. Hadde jo hun, Anita Hegeland, hun sang om svarte folk nede i Afrika, sånn hysj, hysj, ja, vi kan ikke snakke om de Anita Hegeland-sangene, for de er jo, de er ikke politisk korrekte lenger, sånn, den ene, Mohambo, Swahili, Mohambo, Nei, jeg klarer ikke ta den sånn, jeg måtte forberedte litt, men altså den der ene sangen om Afrika,
som var så populær før i tiden. Du vet det verste at hvis jeg hadde sunget nå, så hadde ondsinne mennesker funnet på å klippe ut den beden, og så presentert det på YouTube som «Hør på den rasisten!» Men ikke sant, altså, de... Pippi sin far var negerkonge. Nei, historien blir omskrevet. Nå er han sydtorskonge i de nye utgavene. Men jeg har nå... I hvert fall kjørt filmer på kinoen hvor han definitivt var negerkonge. Blackface, det har jo blitt veldig mye sånn omtalt i tiden. Og jeg må si at jeg har aldri mobba negere når jeg maler meg svart i ansiktet, men det var et eller annet karneval en gang i tiden hvor det var ikke for å være neger, men for dette negere har jo ikke svære runde sirkler, men altså ikke sant, og så heller ikke gule naser. Men så er det bilder av meg, det er sånn store deler av ansiktet, det var svart. Etter denne håpløse diskusjonen så har det vært noen blackface, så tenkte jeg at det bildet der er ikke viktig for mitt liv. Så jeg gikk ned ut og så slettet det da. Før noen har sett det, før noen har kommentert det. Da han har logget på YouTube, nei, ikke på YouTube, på, hva det heter, Picasa, i alle fall i 15, nei, ikke 15 år, så lenge har ikke Picasa eksistert. 12 år, noe sånt. Og ingen har reagert på det, og ikke jeg heller. Men ikke den der blackface-diskusjonen. Så fant jeg ut at det bildet var ikke vits jeg har på nett. Jeg synes jo litt synd på de derne politikerne som blir stemplet for det de gjorde i ungdommen. Altså, skulle vi vært stemplet for det vi har gjort i ungdommen? Altså, det er dere unge. Jeg vet ikke, jeg tror ikke noen av dere ser på noe, men for eksempel prikken og offline media og sånt. Men må vel bare si det at vi er de menneskene som foreldrene dine advarer dere mot. Men en annen side så må jeg si at vi er vel akkurat de menneskene som mine foreldre advarte meg mot. Vi har blitt de menneskene som foreldrene våre advarte oss mot. Ja. Det er egentlig en komisk tanke, men det er vel egentlig sånn det har blitt. Så. Du vet, vi er jo oppdratt på Vestland i en sånn kristen tradisjon. Knut og Sigurd. Ikke min Sigurd. Sigurd, han ble dratt rundt på bedehus. Jeg også. Jeg skal ikke snakke så mye om Sigurd sin bedehusopplevelse. Det kan jeg gjøre selv. Men jeg ble dratt rundt av besteforeldrene våre, begge to. Jeg ble dratt på Frelsesarmeen. Sigurd ble dratt rundt omkring i hele byen, men jeg skal se om ikke jeg kan få en opptak med Sigurd om det når han kommer her i begynnelsen av mai, antar jeg. Så altså, jeg må si det jeg har opplevd av Frelsesarmeen etter å ha blitt dratt med der ifra bestemor min. Jeg er artist. Jeg kjenner Bibelen. Jeg har lest den fra perm til perm.
En gang har jeg lest den fra perm til perm. Det ga meg ingenting så helst. Så jeg tenkte, ok, skal vi gjøre det en gang til? Så litt assistert av NRK, så da hadde jeg begynt å utgi de nye testamentene som en slags radioteater, så sleit jeg meg gjennom hele det gamle testamentet, inklusive Moseloven. Hei, prikken! Inklusive Moseloven. Er det greit, prikken, hvis jeg tar med et klipp fra videoen din i morgendagens kaffeblogg? Jeg tenkte å bruke den som en illustrasjon av hvor mye bedre videospill har blitt nå i forhold til for eksempel sånn som Desert Bus. Ja. Ja, men det er bra. Hvor var jeg henne nå? Nå spurte jeg litt av. Hvor var jeg henne? Få meg på sporet. Se hva var det jeg sa? Skal vi høre? Kanskje... Jeg må gå litt lengre tilbake. Ja, jeg må gå litt lengre tilbake. Jeg får ikke til... Jeg klarer ikke å gå lengre tilbake. Det var et merkelig problem. Jeg vet, det å lese kommentarer, det gjør jo at du sporer fullstendig av. Hva var det jeg snakket om? Hvor var jeg henne? Hvor var jeg på vei? Jeg er jo ikke på vei til noe sted. Jeg er bare her i Spania. Jeg har vondt i ryggen. Jeg har i dag uvanlig vondt i ryggen, og derfor så bruker jeg øl som smertestillende medisin. Jeg holdt på med en historie, men jeg har ikke anelse hva det var. Så fortell meg hva jeg snakket om, så kan jeg komme tilbake til det. Nei vel. Hva synes du, prikken, har du sett i den Commodore 64-spillene? Hva synes du om de? Så de imponerende ut. Desert Bus. Jeg lurer på om jeg skal ta med hele den i morgendagens kaffeblokk. Nei, det var en dårlig spøk. 8 timers busstur. Nei. Med et skjevt hjul, så gjør at du ikke klarer å holde stødig kurs på bussen. Nei, men prikken, han spiller jo sånn Fortnite, han, og det... Må jeg si at det ser litt mer grafisk greit ut da. Ikke at jeg har tenkt å begynne å spille dataspill igjen. Jeg har ikke det. Jeg tror... Jeg har ikke noen ting imot det sånn rent prinsipielt, men jeg må jo bare si det at det, en veldig kjent og kjær venn av meg har rett og slett gått til grunne på grunn av World of Warcraft. Han ble så hektet på det at han rett og slett sluttet å gå på jobben, og så mistet han jobben, og så... Det er sånn en trist historie at jeg har ikke lyst til å fortelle den en gang. Men altså, det er World of Warcraft som er feilen. Det er bare World of Warcraft som er feil. Selvfølgelig litt andre negative innflytelser også. Han hadde jo en far som rett og slett ga faren i han. Som...
Han måtte ha en fantasiverden å leve i, og det ble jo World of Warcraft. Men du vet, hvis du ikke klarer å gå på jobben og tjene penger og sånt, og... Nei, det sånn en trist historie, denne World of Warcraft. Jeg synes det er en beta-gris. YouTube bruker en beta-gris. Han har lagt en sang som heter World of Warcraft. Nå tror ikke beta-gris er like hardt angrepet som han jeg, må nesten si kjente. For jeg har ikke noen kontakt med han. Jeg tror han holder på med denne dataverdenen sin fremdeles. Så det ser litt løye at i dag så har de nettopp hatt de nyhetene som nyheter om en fyr som var så vellykket, hadde så mange venner gjennom World of Warcraft, at du skulle jo tro at det var positivt. Men se nå den der videoen til Betagris om World of Warcraft. Kanskje jeg tar den med i morgendagens kaffeblogg, det kan jo være. Knut sier at jeg var på tur til Kautokeino med reinsdyr. Der skulle jeg fiske. Ja! Ja, det var da vi satt oss ned og skulle fiske. Kautokeino var ute på en innsjø der. Var ute på... Vi hadde faktisk en ganske svært slede med reinsdyr. Jeg tror det var 24 reinsdyr, altså det var riktig sånn stort oppbud. Den satt oss ned på isen der og borde hål og lagte hål i isen der og satt oss ned og begynte å fiske. Heiv ned i et angen og satt der og ventet. Og til slutt så ble vi leie av det, og så gikk vi igjen. Og det var den dag. Så ja, det var veldig festlig å fiske is. Men det var ikke på Kautokeino, altså. Det var en annen plass. Så det kan ikke ha vært den storyen. Men omtrent så spennende var akkurat det å sitte og fiske på isen. Men interesser er jo forskjellige, så skal jeg ikke. God story, sier jeg, Knut, ja. Det var vel det, jo. Nei, men altså, det var sånn jeg opplevde isfiske. Altså, storyen min var jo ikke helt sånn som jeg... Men altså, jeg var med på isfiske, og det var omtrent sånn som jeg opplevde. Det var omtrent som å... Altså, maling som tørker er mer spennende, nesten. Men, smak og behag. Hva er det nå som er gale? Hvorfor har jeg holdt på i 114 minutter? Jeg hadde planlagt ca. 40 minutter i dag, jeg. Vet du hva det skyldes? Smertestillende medisin. Blir litt mer sånn tattlesyke av smertestillende medisin. God effekt.
Jeg liker ikke å drikke bokser, egentlig. Da føler jeg at jeg er på veien hele veien. Jeg liker best å... Disse glassene her har vi fått av Paco. Du vet han... Før han begynte med sånn gourmetøl, sånn Estrella Galicia, så var jo han spesialist på Cruz Campo. Så når han begynte med den Estrella Galicia gourmetølet sitt, som utvilsomt er veldig godt da, så sier de at jeg får et par av de der glassene av deg. Og jeg tenkte på et par. Man kom med en svær kasse med disse halvlite glassene til meg, så... Takk, Paco. Jeg vet du også ser på. Du skjønner jo ingenting du heller, Paco, men jeg vet du ser på. Skal vi se, hva er det? Min unge venn Prikken sier... Når tid er neste... Vet du hva, det klarer nesten ikke det. Når tid er neste... Ja. Direkte, i hvert fall. Ja. Man må si at... jeg må få en eller annen løsning. Bokstavene der er så små at jeg klarer nesten ikke å lese hva Prikken skriver. Jeg må finne en løsning på det. Jeg har sledet med det lenge. Så jeg har ikke så... Jeg har sledet ut synet mitt på å være kinomasjosist. Noen lurer gjerne på hva en kinomasjosist er. Mange har gjerne hørt om yrket kinomaskinist. Det er jo han som står bak der og kjører filmen, før da, før digital projeksjon. Da var det jo en sånn, filmen var til og med brandfarlige, det var rett og slett farlig å kjøre film. Det har jeg jobbet med lenge. Vet du, når du begynner å uttrykke deg med replikker og si en sånn, I love the smell of napalm in the morning. It smells like victory. Begynn å uttrykke deg sånn. Tomorrow is another day. Det var jo sluttreplikken til Tatt av vinden, eller? Før pausen. I will never go hungry again. Altså sånn, det var jo før pausen i Tatt av vinden. Når du begynner å uttrykke deg i filmreplikker og tenker på Greta Garbo og Clark Gabriel og sånt, da har du blitt kinomasjosist. Jeg ble kinomasjosist. I know all the lines. I love the smell of napalm in the morning. Ja, siden vi har paradis, så var det deilig, ja. Siden vi har paradis, så er på en måte sannheten om mitt liv. Bortsett fra at jeg aldri ble filmregissør, så han ble han hoved. Personen i Cinema Paradiso, men ellers er det sånn det er, altså. Altså, du jobber på dager hvor alle har fri, og hadde det ikke vært for det at de hang Jesus på et kors, så hadde du jobbet på langfredag også, altså. Sitat fra Cinema Paradiso. Alfredo, Alfredo! Det var så rett, Knut. Det er skikkelig bra film, det. Han er det. Og så er han så urealistiske. Altså, det maskinrommet de har der på Cinema Paradiso. For alle som jobber på kino, så er det rett og slett... Jeg vet ikke om det er en slags parodi. Altså, på den maskinen...
som står i det maskinrommet, for de har bare en av dem, så kan de kjøre 20 minutter med film, før de da må ta en pause, og så bytte filmrollen, og så kjøre 20 minutter med film til. For det er kun én kinomaskin i det maskinrommet. Men ikke sant, filmen er jo lagt for... Altså, vi som kan bransjen, vi driter i sånt, vi elsker bare filmen uansett, men det er... Altså, den der med brannen i nitratfilm, altså nitratfilm, det brenner sinnssykt. Det brenner helt sinnssykt. Og så, på Cinema Paradiso, så er det en brann i nitratfilm. Og det ser ut som det står noen stearinlys i vinduet. Altså, nitratfilm brenner helt sinnssykt. Jeg har jo fortalt historien om kinoen i Kristiansand, om alle den kinoen, den gikk i luften, så det er ikke vits å gjenta den, men nitratfilm brenner helt sinnssykt, så den der brannen som blir gjengitt i Cinema Paradiso, er bare så feil på alle nivåer. Det ser jo mer ut som et stearinlys i vinduet hele brannen jo. Nei, nitratfilm, det er så Knut var inne på sist vi snakket om det i en direkte sending, det er jo, ja, det er jo mulig å lage bomber ut av det. Det er jo det samme for så vidt som Breivik brukte, sånn i utgangspunktet, så er det jo det da. Selv om dette er film, og det han brukte var gjødsel, men nitraten er den samme, så det er farlige greier. Åh... Jeg vet ikke om jeg noensinne har hørt om... Om jeg noensinne har hørt om en nitratfilm-terrorist. Jeg skal vel ikke si at det hadde vært morsomt å høre om det. Det er aldri morsomt å høre om terror. Men det er fullt mulig. For den som kommer over et gammelt nitratfilmlager har virkelig... sprengstoff i sine hender, altså. Jeg har forsøkt å finne ut av om all nitratfilm i Norge er sikkerhetskopiert. Og så vidt jeg kan se, så er det visst det. Jeg tror ikke det ligger mer nitratfilm på lager på Røa. Så, sorry, terrorister, det nytter ikke å bryte seg inn hos Norsk Filminstitutt. De har ikke mer sprengstoff til deg. De har kopiert det over til sikkerhetsfilm eller til et digitalt format og destruert originalene. Så... Norsk Filminstitutt er ikke en plass for terrorister til å hente bombemateriale. Beklage hvis du hadde planlagt det. Hva... Ja, Knut, selvfølgelig er det en deilig historie og ikke en dokumentar. Det er jo derfor jeg sier at det er ok med alle de der rare påfunnene han har. Som i hvert fall ikke har noe særlig med realisme å gjøre. Ikke sånn, projeksjonsteknisk. For eksempel han som føler på seg at bildet er ute av fokus. Hvis bildet er i fokus i starten av en akt, så skal det veldig mye til at bildet blir ute av fokus i løpet av en akt. Og en akt, det er altså en spole med film, som på 35 mm varer i 20 minutter, og så på 70 mm varer i ca. 40 minutter. Og når jeg nevner 70 mm, så er det på grunn av at det her kommer unntaket ifra den regelen som sier at fokus ikke kan forandre seg i løpet av en akt.
Utrolig nok så hadde de da på laboratoriet klart å kopiere en halv akt på 70 millimeter av filmen som hette The Long Day. The Long Day var det, The Long Day. Speilvendt. Hva gjør du da når du har kopiert en speilvendt? Du limer jo lydsporene på, for det var jo magnetisk lydspor. På motsatt side da, så spiller du inn lyden, og så limer du de to bedene sammen, og så sender du den på markedet. Gjør du en sånn notat til de som har tekstene, at det kommer tekstene speilvendt, og alt går jo greit. Men du vet, filmen har en viss tykkelse, den. Han er såpass tykk at i den akten der, altså etter 20 minutter, så blir bildet fullstendig uskarpt. Det eneste som er skarpt er den norske teksten. Altså, jeg som maskinist, jeg var obs på det. Jeg fulgte med og fokuserte. Men jeg vil jo si at det er garantert 90% av alle visningene av den 70 mm-filmen på norske kinoer har inneholdt 20 minutter med uskarpe bilder på grunn av at maskinister kanskje ikke engang forstod hva som skjedde, for det var jo så utradisjonelt. Selvfølgelig burde det makulerte. Altså, men film var jo dyrt, og nei, det burde jo makulerte. Det er masse sånn. Sløseri med 70 mm film for øvrig, kan vi nevne en kamp i Grenseland. Vi hadde jo en kinosjef fra Russland, holdt jeg på å si. Nei, han var jo ikke fra Russland, han var veldig kommunist. Jeg liker han litt også da, for jeg synes jo at selv om han er kommunist og jeg er anarkist, så har vi jo egentlig veldig, veldig mange felles synspunkter. Han heter Jan-Erik Brodal, var kinosjef i Stavanger. Satt opp masse filmer fra Russland, for han var sånn pro-Russland. Han var jo ikke kommunist akkurat, men han var veldig pro-Russland av en eller annen grunn. Og var veldig sånn, hvis du drev en filmklubb, så var jo det den beste samarbeidspartneren du kunne ha. Altså, han var jo bare helt unik som samarbeidspartner for filmklubber. Han var jo bare helt fantastisk der. Han sa jo ja til alt. Alt. Og så kom det med et forslag til Jan-Erik Brodal om et eller annet sånn, litt sånn alternativt. Ja, sier han. Ja, det må vi gjøre. Ja. Så jeg likte han jo litt på en måte, men han manglet bakkekontakt. Han klarte ikke helt sette opp filmer som folk flest ville gå på. Sånn. Vanlige Hollywood-filmer, vi kan ikke være uten de, må ha de også. Så han var litt sånn fjern dessverre. Men han, i det minste, han litt øyeblikk her. Han er en av de få som hele veien har likt alt jeg har gjort av kulturprogrammer på ETV, så jeg skal jo kreditere han for det. Nei, han var litt av en kulturkinosjef. Det er vel frem til at han hadde veldig godt forhold til Sovexportfilm. Altså den russiske filmdistributøren. Og han snakket jo flytende russisk, kan Jan-Erik Brodal, så han snakket jo med de på russisk. Og de hadde jo en film som heter Kamp i Grenseland, på trappene. Og den filmen der, den sier, ja, den kan jeg godt tenke meg å ha verdenspremiere på i Stavanger, sa Jan-Erik Brodal.
Og det var der en Hossov eksportfilm som plukket opp da. Og det endte jo opp med det da. Altså kommunenes filmsentral. KF, kommunenes filmsentral. Det var opprettet av norske kommuner, for dette var jo kommunalt kinomonopol, og de hadde lyst til å distribuere filmer på egen hånd, sånn uavhengig av de sånne store amerikanske distribusjonskanalene, så de opprettet kommunenes filmsentral. Som da innledde et veldig, veldig godt forhold til Sovexportfilm. Som da tar kontakt med, altså ikke at Jan Brodal hadde sagt at han hadde så lyst på en verdenspremiere på Kamp i Grenseland, så tar de kontakt med kommunens filmsentral og sier at den filmen der, der en kinosjef i Stavanger som har veldig lyst på verdenspremiere. Vi har lyst til å sende dere en ferdig tekst, 70 mm kopi. Også noen 35 mm kopier også, så dere kan vise rundt omkring i hele Norge. Selvfølgelig helt gratis. Altså, de leverte filmene ferdig tekst til kommunenes filmsentral helt gratis. Ikke tro det var noen som helst forsøk på kommunistisk propaganda. Nei, da så eksportfilm, det var bare kulturidealister. Det var ingen forsøk på påvirkning av noen ting. De var bare, ja, det faller vel på sin egen rimelighet. Men i hvert fall, det endte i hvert fall opp med at Kamp i Grenseland hadde Norges premiere i Stavanger i 70 millimeter. Jeg kjører 70 mm premieren. Ute i tredje akten, så skjer det noe løye. Ja. Bildet blir helt svart. Men jeg ser noe på maskinen, jeg ser, nei, det er ikke noe galt med maskinen, jeg ser på. Nei, filmen som går gjennom maskinen er helt svart, men lyden fortsetter, og teksten fortsetter, og sånn. Ja, etter et minutts tid da, så kommer det bilder, og, men det er jo bilder man har sett for en liten stund siden dette da. Sånn, men, jeg ser jo at lyden er ikke synkron, og teksten er ikke synkron, altså, teksten er sannsynligvis etter lyden, eller, teksten er åpenbart etter lyden, for å si det sånn, men bildene, de har man allerede sett. Og etter en stund så slutter lyden, og så slutter teksten, og så er det masse bilder. Og så kommer overkjøringen til neste akt. Ja, og så er det normalt igjen med lyd og bilder og tekst. Jeg har en teori om hva som har skjedd, men det er bare en teori. Men det jeg vil tro er at under kopieringen av den filmen så har det skjedd et uheld på laboratoriet som har gjort at det har stoppet opp. Det kan jo være et strømbrudd for eksempel. Ok, så har de droget negativen litt tilbake for å liksom fortsette, men glemt å dra lydnegativen tilsvarende tilbake. Og så rett og slett bare fullført prosessen og glemt det hele. Glemt at det var et langt parti med svarte bilder som skulle vært klippt ut. Så det var verdenspremieren på Kampen i Grenseland. Den filmen gikk 3 ganger i Stavanger. Og så alltid like sinnssyk ut på det partiet der. Det var 3 ganger den filmen gikk i Stavanger i 70 millimeter. Den filmen har ellers aldri blitt vist
I Norge i 70 millimeter. En sånn filmkopi. I 70 millimeter av en så lang film med teksting. Allerede den gangen må den i hvert fall ha kostet 200 000. Så Russland brukte mye, mye, mye penger på å spre sin propaganda til Norge. Men akkurat den der med 70 millimeter kopien av Kamp i Grensland var en fiasko. Men man har sett mange andre. Solaris, for eksempel, var en sinnssyk film. En slags russisk var på 2001. Nei, vet du at nå har jeg holdt på så lenge at jeg fatter ikke at det er et eneste menneske som sitter og ser på. Men det er fremdeles tre enda. Men er det noen som har noen spørsmål? Prøv å runde av nå. Jeg har mange sånne masochist-historier å komme med. Jeg har fortalt noen. Noen vet jeg ikke om jeg tør fortelle en gang. For dette. Nei, men vet du at da tror jeg at jeg vil ønske alle dere fire som ser på nå en fortsatt riktig, riktig, riktig god onsdagskveld. Og så blir det jo kaffeblogg i morgen klokka 17 da, som sagt, så har jeg ingen planer for hva den skal inneholde. Og så lurer jeg på om jeg skal prøve å lage en ølblogg på lørdager klokka 18. En ølblogg. Hvor det rett og slett er, ikke bare er sånn snikdrikking, som sier nå, nei, offisielt en ølblogg. Vet du, jeg klarer ikke å drikke meg fotlig uansett. Jeg klarer ikke det. For dette for meg er øl smertebehandling. Jeg klarer ikke å drikke meg fotlig. Altså, hvis du ser nede der, sånn, der, så står det en hel liter gin. Og hvis jeg hadde drukket hele den literen med gin, så hadde de sikkert blitt ganske dårlige. Men jeg tror ikke at jeg hadde blitt full. Jeg ville ikke kjørt bil, altså. Men jeg tror ikke jeg hadde blitt full i vanlig forstand. Sånn, happy. Nei, jeg tror ikke det. Jeg blir ikke det. Jeg blir ikke det. Jeg blir smertefri av litt alkohol. Hva sier prikken? Du er direkte snart, klokka 20.25. Ja, ja, men det er bare 5 minutter til. Det skal vi se. Det er vel Fortnite du skal sende prikken, er det ikke det? Grudd ifra det. Nei, jeg får sikkert ikke med begynnelsen, for dette jeg må, når jeg avslutter her nå, så skal jeg må gjøre en del ting i huset, ikke sånn. Men jeg skal få med, jeg har lyst til å se deg, ja. Og så vil jeg bruke litt av deg, prikken, om jeg får tid til deg i morgen, sånn at folk kan se hva Fortnite er. Har du sett hva Desert Bus er? Har du spilt Desert Bus? Nei, du har ikke spilt Desert Bus, ærlig talt, nei. Men ta så se forskjellen på Commodore 64. Sega var faktisk, disse bøs var faktisk Sega. Og så Fortnite, som er, ja, det er litt bedre grafikk, for å si det sånn, enn det vi hadde da, på Commodore 64. Jeg har ikke noe jeg kan spille Fortnite på, så jeg får ikke prøvd det. Men jeg er vel egentlig strengt litt for gammel til å spille
dataspill også. Dere så jo det jeg spilte i går da. Eller, jeg spilte det jo ikke i går. Men jeg viste i går det jeg spilte når jeg var... Jeg skal ikke si jeg var ung en gang. Jeg var sånn halvvoksen den gangen da Commodore 64 kom. Super Pipeline. Det var jo det som var best jo. Det var jo han Mario og Luigi og de to rørleggerne som siden ble kjent i, hva vet du, ja. Det var jo de som ble til Mario Brothers. Men Mario Brothers, det har jeg vel egentlig. Tror ikke jeg har spilt det, eller har jeg, kan være, jeg tør ikke si det. Nei, jeg er en gammel mann, jeg, men jeg synes det er kjekt å fylle det litt med. Og jeg synes jo at de spillene der, de har litt bedre grafikk enn det vi holdt på med, og jeg synes det var håpløse grafikk på de spillene. Det var egentlig det som gjorde at de ble så uinteressante, det var så dårlig. Og så sånn. Spesielt disse avanserte spillene, sånne Olympia-konkurranser, World Games og sånt, det... Grafikken var jo helt på trynet, sånne fotballspill hvor du knappast forstod hva du skulle gjøre, for at grafikken var så dårlig at du skjønte det ikke. Nei, det er litt bedre i dag, sånn som Fortnite, det ser ganske bra ut, så... Jeg skal i hvert fall ta med en liten smakebed i morgen, håper jeg at jeg får tid til, tid og anledning til, i fabrikken sin Fortnite. Jeg tar vel ikke med et helt spil, for dette det kan dere heller gå til prikken og se. Men så dere i hvert fall får se hva det dreier seg om. Ikke det er en greie til prikken? Ja. Og så husk hva jeg sier. Ikke fyll oss gamlinger. Ikke begynn å drikke før du er ferdig med utdannelsen din, holdt jeg på å si. Altså, det er klart at jeg forstår hvis dere begynner å drikke litt i 16 års alder. Nå var det tidlig ute med også, så jeg skulle ikke. Skal ikke være alt for moralistisk her, men du kan spørre hvem som helst her på denne kaffebloggen om noen synes det er veldig spennende å være full. Bare spør Knut. Jeg er sikker på han synes ikke det er veldig spennende å være full. Så vi oppfordrer ikke det, det prikket. Vi gjør ikke det. Men vi oppfordrer til en litt sånn mer relaxed holdning. Ikke til noe sånn kristelig folkeparti ekstremisme som jeg blir utsatt for. Nei, jeg ser prikken har gått i gang å sende nå. Nå er prikken på lufta med Fortnite. Så kanskje skal se på det. Ja, da må dere ha en riktig god kveld alle sammen. Denne her direkte streamen, den ble jo på seg utrolig lang. Er det slutt nå? Nei, men først er det så hva det står. Jeg er full for ofte til at det er spennende i det hele tatt. Ja, det er ikke noe spennende. Så, men så du kan si at det er i hvert fall smertestillende. Nei, men rør du på felgen, jeg drikker meg aldri full. Jeg stopper lenge før jeg blir full. Altså, tror du at jeg kan gå på karaoke og synge sanger når jeg er full? De fleste de drikker seg full før de går på karaoke, og det hører du når de synger.
Det høres bare så helt på trynet ut når de synger, for de er fulle. Nei. Nei, full. Nei, nei, nei. Aldri. Never. Jeg liker ikke å være full, men jeg liker å være smertefri. Ja, kanskje vi skal slutte med en sang som jeg egentlig hadde tenkt å begynne med, som jeg allerede har sunget. Margrethe Mynthe. Dette er for prikken og offline media og alle mine unge seere her på Kaffebloggen. Jeg skal bare se hva Knut skriver først. Jeg er ikke sikker på hvor grensen går. Nei, dette her er seriøst meint til alle mine unge seere. Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke stå med inn i stuen før du har tatt av deg luen. Glemte du det helt? Det var ikke pent. Husk å ta alltid luen av. Ikke kast den, ikke sleng den. Vennligst opp på knaggen, heng den. Tørka foten din og gå stille inn. Ja, og da vil jeg bare takke alle som har hatt giddet å se på i dag. Det var ikke veldig bra, sier jeg, Knut. Ja. Jeg skulle gjerne bare så det der helt frosent. Helt til jeg trykker på stopp-knappen, sånn at det er ganske stresset å bare sitte helt i råd. Noe uten å si noen ting, bare liksom at det var en feil i videoen. Vanskelig å simulere det. Grensen, ja. Grensen går når venner og de rundt deg reagerer, ja. Ja, men det synes jeg er, da på felgen, det er en veldig god grense. Altså, hvis du er så drit, altså, at folk rundt deg reagerer, da er du på trynet. Nei, det er ikke... Nei, alkohol er ikke bra. Generelt sett så er alkohol ikke bra. Men som jeg sa, jeg vet ikke om Reodorfei på felgen har fått med seg det. Så var jeg hos legen min litt tidligere i dag. Jeg har en dårlig ryggdag i dag. Jeg var hos legen min oppe på helsesenteret. Hvis du ser kaffebloggen i dag, så kan du til og med se en video av helsesenteret. Og han ville gi meg paralgin fort. Jeg har ikke lyst på, ikke det bedre at jeg bare drikker litt øl? Jo, sier han, det er mye bedre det. Derfor har jeg gjort det. Men full? Nei. Det er jeg ikke. Jeg vet ikke helt om jeg vil si at jeg er i godt humør en gang. Jo, jeg er i godt humør, men ikke sånn alkoholmessig i godt humør. Normalt sett så er jeg i godt humør. Ja, men det var godt sagt, Knut. Hvis vennene sier slutt, så slutt. Veldig godt sagt. Men til det nivået kommer vi ikke her i Spania. Vet, spanjoler, de liker ikke å drikke seg fulle. De synes det er flaut. Åh, det har smittet litt over på meg og Endre også, men også synes at det er flaut. Men vet du en gang bort
Doktor Santi på gamle, gode Bård Balter, som ikke lenger finnes. Vi kjøpte jo ikke mindre enn 6,5 liter. Det er 3 liter øl. Etter det så ble vi påspanderte ikke mindre enn 4,5 liter. Men vet du at jeg tror jeg skulle klart å sette meg ned foran kamera og lagt et rimelig seriøst TV-program allikevel? Det er noe galt med meg. Jeg blir ikke skikkelig full. Jeg er dyr i drift. Det er noe galt med meg. Nei, men nå får det holde. Vi er oppe i hvor mye jeg er med oppe i. 2,5 timer, ærlig talt. Og det er det noen som har sett på, ærlig talt. Har dere ikke noe bedre å bruke tiden på? Han sier det. Har ikke jeg noe bedre å bruke tiden på? Jeg synes det er litt kjekt, jeg. Men det er jo kjekkest hvis det er veldig mange kommentarer, og nå ser jeg at nå begynner de å døde av, for nå har de fleste seerne forsvunnet. De har vel fått mer enn nok. Knut har 2 skjermer som han kan se på uansett. Bra det, Knut. Nei, men... jeg tror rett og slett at jeg bare vil ønske dere alle sammen en riktig, riktig fortsatt god om onsdag. Og så jeg lurer på, er det lurt å ha en ølblokk på lørdag og klokka 18? Kan det være en tanke? Altså, kaffeblokk hver dag klokka 17. Kaffeblogg direkte klokka 18 på mandager og onsdager, og ølbloggen på fredager klokka 18. Knut synes at det hørtes hyggelig ut. Cannabisbloggen. Ja, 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 vi kan alltid diskutere cannabis. Det kan vi gjøre hele veien. Jeg har jo blitt spurt om å vise litt cannabis her. Det fikk jeg faktisk akkurat nå på hashtaggen kaffebloggen. Men til du som skrev det, så har jeg faktisk ikke cannabis i huset på grunn av at jeg tåler ikke tobakken, så jeg røyker ikke cannabis, selv om jeg egentlig trenger det, for at det er jo veldig bra for alle kroppslige funksjoner, men jeg får så vondt i lungene av tobakken og blodtrykk og sånt, altså. Så det er problemer med cannabis akkurat det. Men jo, cannabisblogg, det er jo for så vidt en bra tanke det, men det måtte jo betyde at jeg kunne så det her og røykt. Og det kan jeg dessverre ikke gjøre. Men til du som lurte på om jeg kunne vise cannabis. Eller, hva du skriver, vise. Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg kan vel kanskje ta seg høre med en kamerat når han stikker innom her i løpet av en av de nærmeste dagene, når vi kan få et par bøtt av han så du kan holder de opp for kamera. Ja, Knut har sluttet å røyke tobakk for 15 år siden. Men hva gjør du da, Knut? Altså, jeg har også problemer med det med tobakk. Det er derfor jeg ikke røyker cannabis. Vet du, vi hadde jo en felles venn som drev og røykte det rent, men det bruker ikke jeg til, jeg har prøvd, men jeg får det ikke til. Det blir bare hosting, det. Hoste, hoste, hoste.
på en sånn måte at jeg tror ikke at det helse skal, at, da tror jeg ikke at det helsebringer. Jeg tror at det, når du hoster så mye, så er det helseskadelig plutselig. Og skal vi ikke bruke helsemedisin på en måte som gjør at det helseskadelig? Det blir jo litt sånn motsatt av hensikten. Nei, men du får komme tilbake med mer info om hvordan du da fikser det, Knut, så lenge at du har sluttet å røyke tobakk for 15 år siden. Jeg får kjenne deg jo også. På å si, folk forandrer seg ikke. Vi gjør jo ikke det. Vi er jo de vi alltid var. Vi er rett og slett de menneskene som foreldrene våre advarte oss mot. Vi er de menneskene foreldrene våre advarte oss mot. Og med det tror jeg rett og slett at jeg sier takk for i dag. Jeg må bare høre at jeg får avslutningen med. Avslutningen med. Ja, der var den. Avslutningen med. Ja, der var den. Avslutningen med. Fri hasj. Fri hasj. For en støy. Jeg beklager den. Jeg prøvde bare å være litt morsom. Nei, velkommen til kaffeblogg i morgen klokka 17. Og så tar vi en ølblogg på lørdag. Nei, på fredag klokka... Ja, vi snakkes snart, bror. Det var en god kommentar, Knut. Ja, jeg må se på det sist. Altså, nå er denne tommen, nå er den telefonen tom for strøm, så jeg må avslutte nå. Jeg har ikke noe valg, den er tom for strøm. Jeg kan ikke lese kommentarene, jeg må avslutte nå før han går tom for strøm. For hvis han går tom for strøm, så kommer dette at det så står i 48 timer som en direkte sending, uten at jeg klarer å avslutte den. Så jeg må avslutte nå, og nå trykker jeg på... Det er ganske strengt.